Velkommen til Bil I Fokus. I dag skal vi se på biler som kongehuset har hatt, faktisk. Og vi skal ha en tur til Bertil og Steen I Fredrikstad. Men vi skal også se på en elbil som Suland har I Fredrikstad. Og det en i5. Altså, dette en elbil, og det en ganske stor bil. Men du, verden, så koselig å kjøre med den. Og så skal vi kjøre noen bittesmå biler, mopedbiler. Og dem kjører vi faktisk I 45 kilometer på den landeveien. Men du, hvis du har en bil som står ute, spesielt på vinteren eller når det dårlig vær og sånt, og du vil beskytte lakken, da vil jeg anbefale deg en liten trekk som jeg har satt på denne bilen her. Under her ser jeg dønn strøkent, for dette beskytter. Det beskytter mot støv, det beskytter mot snø som du ser her, og det beskytter mot regn. Så velkommen til Bil I Fokus! Tema nå kongelige biler hos Bertil og Steen. Og her har vi noen flotte biler, altså. Det en Peugeot, det en 205, yes. Men dette ikke hvem som helst som har eid denne her. Det første bil til kronprins Håkon. Oi! Så den fikk han overlevert av KNA. Så fikk han gratis? Ja, ja. De gjorde det en stund. Den ordningen det slutt på nå, men Märtha fikk jo, og Håkon, Jaha. Og så Harald I sin tid. Da. Ja, så moro. Det en Peugeot 205, og årsmodell og sånt. 91. Ja. Det som var litt ekstra på den, det var så fine seter igjen. Ja, den har litt av elementene fra GTI-en, så fronten og seter og liksom forskjellig. Det ikke en GTI-motor inn, men... Men, det tok du vel ikke sjanse på inn, kanskje? Sikkert ikke, da. Da hadde det gått veldig fort. Ja. Og så det voldsomt takluke. Takluke og full pakke. Ja, men han ser jo så dønn strøken ut. Den har nok levd et ganske ordentlig liv, tror jeg, ja. I både garasje og pleie. Så, ja. Det originallakk også, eller? Ja, bilen helt original. Sier du det? Gått langt? Gått 33 000. Oi, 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 det jo ingenting. Det har sikkert vært på noen festivaler, da. Ja, ja, ja. Så moro. Men nå det en bil til som jeg så, og det den som står her, for den ganske mye eldre. Den noen år eldre. Det en 55-modell. Det første bilen som kong Harald fikk. Jaha. Den gangen kronprins, da. Ja. Og det jo også en Peugeot. Det også en Peugeot. Det en Peugeot 203. Så han ble tildelt den av KNA den gangen. Ja, og dette her jo en gammel bil, da. Og det var litt, litt sånn spesiell historie rundt den modellen der. Yes. Introdusert I 48 til Jaha. Markedet. Første serieproduserte bilen etter krigen fra Peugeot. Det jo lange tradisjoner på Peugeot. Det jo et av verdens eldste bilmerker, så her det jo mye historie som ligger bak. Mm. En morsom detalj at det krone I rattet på bilen. Ja. Fordi fabrikken fikk vite at den skulle til kongefamilien. Så da bytta de ut løvesymbolet med en kongekrone. Ja. Ja. Og så den jo dønn strøken, så den har vel antageligvis opplevd en restaurering? Den ble restaurert I 91, ferdig I 91, og I den standen enda. Fullt kjørbar. Men det Bertil og Steen som eier begge bilene? Ja, det jo en stor samling I Bertil og Steen. Ja. Så vi har litt artig av å kunne få låne noen biler nå. Ja. Så med tanke på at vi har litt god plass, så det veldig artig å kunne stille ut. Ja, men du, nå tenker jeg sånn, å sitte I en bil som de kongelige sitter I hadde vært veldig gøy. Kan jeg få lov til det? Vær så god. Ja, da. Det jo gøy da. Kjære tid, tenk, her har kongen sittet, altså. Ja, det jo ikke som å sitte I en Mercedes, men det jo mykt og godt da. Sitter mykt og godt. Ja, ja, ja. Fransk komfort. Stort ratt da. Speedometer og tankmåler og det meste. Så det gir på rattet. Gir på rattet. Fire gir på høyre siden der. Ja, det var ikke dårlig den gangen med fire gir der. Og taklukke. Oi, oi, oi. Det var jo nydelig. Dette her var, det var jo faktisk litt luksus dette her. Det var det. Selv om det var I 55, altså. Ja, ja nydelig bil. Helt klart. Nå har jeg sittet I samme set som kongen. Fantastisk gøy. Tema nå elbil. Det kanskje fordelig å få putta I kontakt her. Og vi skal snakke om service, for en elbil den må ha service også, det litt greit å vite. At du kan ikke bare sette deg inn og kjøre for at det elbil, det må justeres. Og da har vi med oss verksmesteren her på Suland. Nå fikk ikke jeg navnet ditt. Kristoffer, god dag. Kristoffer, hei Kristoffer. Og nå sitter vi I en BMW, ja. Og dette her ikke hva som helst. Du må fortelle hvem BMW vi sitter I, for den ganske ekstrem. Ja, dette her en BMW I4 M50. Jaha.
Den har 544 hestekrefter og firehjulstrekk. Såpass, ja. Dette her er noe av det råeste du får. Ja, det tviler jeg ikke på. Og det merker du når du setter deg inn her, for dette virker jo virkelig som en sportsbil, rett og slett. Ja. Det er jo på en måte en sportsbil i sitt segment. Ja. I topperste klasse, det kjenner du jo på materialene som er brukt. Ja, visst. Men jeg tenker en sånn bil som dette, nå har det jo vært mye prat om det med elbiler, det er bare å kjøre med, for det er ikke noe olje som må byttes, og det er ikke noe service som må gjøres, men det er, da tror jeg dere er litt uenige, dere som driver med dem til daglig. Det er feil. Det er viktige elementer med disse bilene, uavhengig av at man bytter motorolje lenger. Vi har viktige ting som bremseveske, det er en ferskvare. Ja. Så det er ditt intervall på å bytte hvert andre år. Ja. I tillegg så har du klimafilter som har med innelufta de bilene å gjøre, så at ikke rutene skal dogge igjen, kommer mugg, dårlig lukt, forskjellige elementer, pollen. Så det er veldig viktig å følge serviceintervall. Ja. De fleste elbilene i dag, i hvert fall fra BMW-segment, har 2 års intervall. Okay. Og det er en del viktige andre punkter også, selvfølgelig. Ja, for her har du jo veldig mye skjermer, og det er jo, sånn som jeg har forstått, så er det jo på en måte en PC i hver elbil. Ja. Og den PC-en jeg har hjemme, den må jeg oppdatere innimellom. Stemmer. Og må du det her også? Det må du her også. Det var det jeg ville fram til. En del, for å gjøre det lettere for kunden, så er det en del oppdateringer som går on air. Det vil si at bilen din kan oppdatere seg når han står hjemme i gårdsplassen. Oi, såpass, ja. Men noen viktigere elementer gjør at bilen må inn på et verksted. Mm. Men det også får du også beskjed om via apper og inn i bilen når det er tid for. Så du får beskjed på skjermen, ja. Det får du beskjed på skjermen. Men når du kjøper en ny bil, så er det jo garanti. Ja. Du betaler ikke noe for de tingene du har pratet om nå, med bremsveske, filter og sånne ting, eller? Det går utenfor garantien. Ja. Men BMW har en del serviceavtaler, pakker, som gjør dette her mye gunstigere for kunden, hvis man går for en sånn pakke. Ja. Så da kan du kjøpe det samtidig med prisen på bilen? Ja. Ja, det kan du kjøpe med bilen, eller du kan kjøpe det etterpå. Du kan kjøpe det i appen din når du vil, så det er veldig enkelt og det er alltid lønnsomt. Ja. Mm. Er det noe mer som er viktig i forhold til det? Du sa oppdatering, du sa det med bremsveske, du sa det med filter, kupéfilter og sånt. Er det noen andre ting man må passe på med en elbil som kanskje ikke alle tenker på? Det er jo viktig alt dette her med data og sikkerhet og sånne ting, og det er vi på nyere biler da, så vil vi kalle inn kunden hvis det er noe galt med bilen, eller det er fare for at det kan være noe galt. Ja. Og dette her får du da via app eller via dataskjermene i bilen. Så da er det bare å kjøre i 2 år? Da er det bare å kjøre i 2 år. Og hvis det blir noe, så får du opp en varsel på skjermen med en gang? Helt riktig. Ja. Og til og med kan hende at BMW ringer deg med en gang det skjer. Jaha, akkurat. For denne elbilen her er koblet opp mot internett hele tiden? Ja. Ja, stemmer. Akkurat. Og da blir dette her registrert i en del datasentral som BMW har, eller? Stemmer. Ja. Her i Norge? Her i Norge. Ja, ok. Ok, men vi må jo ut og prøve en elbil, så jeg håper du har en vi kan låne. Nå står jo denne litt inneklemt inne i et lokale, så jeg er kanskje ikke sikkert jeg skal ta denne her. Det står en klar til dere. Det står en klar til dere. Det var veldig bra at nå ble jeg da. Veldig fint. Da skal jeg ut og prøve en bil her, så vi får se om vi finner den, for jeg har ikke finnet den. Jeg har leitet etter denne bilen her, men nå skal vi gå og se. Vi er på Surland i Moss, og nå er jeg veldig spent, for jeg skal få låne en ny BMW som er nett på kommen. Får jeg lov til å låne den? Nå skal jeg få lov til, vet du. Og hvor gammel er den bilen? Når kom den? Den har vi akkurat fått. Aha, ok. Ja. Hvor mange er det som har kjørt den? Nei, vi har jo hatt litt prøvekjøringer, og det er litt aktivitet rundt den. Jeg trodde jeg var den første. Det er den nyeste, aller første er det ikke. Men, så det er den nyeste modellen vi har fått. Og den heter i5. Det er en BMW i5. Og da er det litt det samme segmentet som de gamle gode 5-seriene? Absolutt. Setter man seg inn i denne her, så kjenner du med en gang at det er 5-serie. Ja, det er samme størrelsen. Men skal vi bare ta en tur da? Det kan vi gjøre. Da må du trykke litt på knappen, ja. Da skal vi få lov til. Der åpner han seg, det er bra. Ja, du nevnte at det var som å sette deg i en gammel 5-serie, og du må ha hatt flere. Ja, noen har jeg. Ja, så bra. Og her må jeg da først ha rattet litt mer i fanget, og det var elektriske seter. Her er det elektriske seter. Og så må jeg bare ha litt data med det samme. Ja. Hvor mange hestekrefter er det? 340 hester er det. 340 hester, ja. Det er bra, det holder. Det holder. Vi får den opp til 600, men det er 340 den vi kjører der. Men rekkevidde, det er jo veldig mye prat om. Ja. Det er det, og det varierer jo veldig avhengig av hvordan temperaturer, hvordan man kjører og sånn, men oppgitt rekkevidde på denne her er 570 kilometer. Ja, der ligger det rundt 60 mil, ja. Ja, det er det.
Men størrelsesmessig, er det samme størrelsen mer eller mindre som de fem seriene som har vært de siste årene? Ja, han har bikket 5 meter. Han har det, ok. Ja, så han på 5,06, så det blir litt større hver gang. Ja, det sånn det. Ok, da må vi bare komme oss av gårde, for dette her blir jo veldig spennende. Jeg klarer jo nesten ikke å vente. Vi tar en tur. Det gjør vi. Da er det egentlig bare å sette den i drive, der ja. Og så er det bare å kjøre. Skal vi se. Ah, fy fylla, det var trangt, ass. Sånn er det også rett ut nå, så går det. Er jeg på rett? Skal vi tatt inn speilene, kanskje? Nei, bare kjøre rett ut. Bare kjøre. Jeg synes det var litt rann... Nei, det var riktig, som du sier. Ja. Bare glede, går det ut. Det er jo så nydelig. Ja, Bård, nå er vi i Moss, og vi er inn i rushtrafikken ja. Med denne nye BMW i5. Mm. Og dette er jo... Altså, jeg føler jo bare vi glir av gårde. Det er helt sønnøst, det er det. Ja, det er jo så lettkjørt, denne svære bilen på 5 meter. Ja, ja. Så dette her er jo... For mange har vel denne tanken om at jeg kan ikke ha så stor bil. Men dette her er jo... Du har jo ingen opplevelse at du kjører i en svær bil som tar mye plass og er vanskelig å kjøre. Den er jo veldig lettkjørt, og det reagerer jeg veldig positivt på. Mm. Det er jo litt sånn med BMW-en. Du kommer inn inn, så klær du den liksom litt sånn på deg, og så blir du jetman med en gang. Ja. Men du sa rekkevidde var på 57 mil, cirka. Mm. Hvis du kjører mye småkjøring, bruker den mer eller mindre strøm da? Da får du normalt sett en del kortere rekkevidde, for da går mye av energien til oppvarming eller kjøling da, på sommeren. Akkurat. Så det man ser er at er det mye småkjøring, så får man en estimert lav rekkevidde. Mm. Og i det man legger ut på langtur, så går det mye lenger enn det man først trodde. For da har man fått opp varmen, da skal man varme én gang, i stedet for å varme mobilen mange ganger på batteriet. Okay. Ja. Ja, for du har en forvarming på batteriet? Det er forvarming på, på både batteri og bil, i og for seg. Man kan sette på fra telefon eller forhåndsinnstille det i bilen. Ja, klart. Mm. Her var det faktisk varme i ratt også, det var veldig behagelig. Det er veldig deilig. Har man først hatt det, så er det ingen vei tilbake. Altså. Nei, det forstår jeg. Men det er jo noe som jeg vil si der, for at for folk som har litt sånne revmatiske smerter, så må jo det være en veldig fordel å ha et varmt... For jeg tror veldig mange er... jeg liker ikke selv å kjøre med tjukke handsker eller vanter eller våtter. Men her er det jo ikke nødvendig å ha det, selv om det er kaldt ute. Og da, og varmen gjør jo noe med hendene dine. Veldig. Og da trenger du ikke å ha så varmt i bilen heller. For det er jo noe som du bruker energi på. Ja. Har du varme i sete, varme i rattet og sånn. På flere av modellene våre så har vi jo varme også i midtarmlener og sånne ting. Og det gjør jo at du kan ha en lavere temperatur i bilen og fortsatt få den gode varmen i kroppen. Ja. Mm. Så da, men allikevel så er varmeapparatet fungerer som på de gamle bilene med defroster og med... Ja, og vel så det. Ja, og vel så det. Det er ikke noe problem med varmen, altså. Nei. Ja, nå har jeg fått kjørt litt med denne bilen her, litt rundt her, og jeg blir jo veldig overrasket over at det går an å lage en sånn for så vidt stor, komfortabel bil, og så er det så lettkjørt. Mm. Du sitter godt. Nå har ikke jeg drivet finjuster så veldig mye på setet heller, men du sitter godt. Det er oversiktlig. Det er ikke noe som... Altså for det om det er mye utstyr og sånn her, så er jo ikke det. Jeg bør jo ikke drive og trykke på noe, for bilen går likevel. Det ordner seg selv. Det er sånn det er blitt. Den skal ta over og ordne for deg. Ja, ja, visst. Det eneste som jeg måtte gjøre var å sette den i drive eller i revers. Det var jo egentlig ikke noe mer jeg har gjort. Blinklys og alle handlere er jo på en måte som det har vært på vanlige biler. Mm. Så for den som vil kjøpe elbil, så ikke vær bekymret for de tingene i hvert fall. Så konklusjonen min er at det å kjøpe en elbil fra BMW, det er i hvert fall noe jeg synes er veldig positivt. Det er min konklusjon. Tusen takk for at jeg fikk lov til å kjøre en tur med denne fantastiske BMW-en. Bare hyggelig. Det var veldig gøy. Det er flott. Tema nå er mopedbil, og vi er på Mopedbil Norge i Rygge. Og her er det så mye tøffe små biler. Og nå må jeg hilse på deg, Mats. God dagen. Ja, hei. God dagen. Velkommen. Hva jobber du med her? Jeg selger mopedbiler. Jaha, ja. Det er så jobben din. Men mopedbil er jo ganske nytt. Når kom dette her til Norge?
Det har vært på markedet i mange år allerede, og i 2019 så ble det lovlig for 16-åringer. Det liksom det det handler mye om, at folk kan ha et kjøretøy hele året? Absolutt, det et helårsprodukt. Ja. Ja, det det. Men dette jo en lett bil. Ja. Hvor mye veier det? De veier omtrent 485 kilo. Ja, det jo ikke mye. Nei. Men da må det vel forbruket være ganske lavt da? Ja, omtrent 0,3 liter på mila når du priser bilen her. Så. Ok, da blir det billig. Hvor stor motor det da? 8 hestekrefter. Ja, ok. Ja, for... Men det 500 kubikk da, så det litt kraft i det. Og det 500 kubikk, det såpass stort. Ja. Ja. Men det men vet du hva, nå jeg veldig spent på sånn her, å sitte i en sånn, det har egentlig vært veldig lurt. Jeg har aldri sittet i en sånn bil. Kan vi gå inn og sette oss, kan vi se litt mer på den? Vi setter oss inn. Da setter jeg meg med rattet altså. Oi, oi, oi! Dette var jo ordentlig flott å sitte i. Virkelig. Fine seter og interiøret var jo ordentlig. Dette jo akkurat som en vanlig bil, bare litt smalere. Litt mindre, men ja. Litt mindre, ja. Og her har du... Er det turt, eller? Ja, jaha, okay. Det er det. Og så spinner vi etter deg på høyre side. Ja. Ja. Og så har du varmeapparat på vanlig måte som på en vanlig bil. Yes, helt riktig. Så, det jo ikke så stor forskjell sånn når du sitter inne på dette av en vanlig bil. Men det må jo være veldig enkelt å kjøre en så små bil. Når du kjører i trafikken, når du kjører på parkeringsplasser. Du har ganske god oversikt, og så blir man jo bedre lagt merke til i trafikken sammenlignet med mange andre kjøretøy som man har muligheten til å kjøre som 16-åring. Ja, og jeg synes jo at de farvene dere har, den røde og den blå her, er jo veldig synlig i miljøet. Det synlige biler, det klart. 45 kilometer var det går? 45 kilometer i timen, ja. Det det. Og det det lov å kjøre i? Det topp. Ja, det toppfart her, rett og slett. Hvordan motor sitter i den her? Det ganske viktig for meg. I den her sånn, så sitter det en tocylindret DCI-motor, 500 kubikk på 8 hestekrefter. DCI, injection diesel? Helt riktig. Akkurat. Forbruket? Cirka 0,3. 0,3, ja. Det jo ikke mye. Hvor produserer de disse bilene? Disse bilene her sånn blir produsert i Frankrike. Jaha, ok. Og så det akkurat på denne modellen en italiensk motorprodusent. Jaha. Så det forskjellige motorer i dem også? Ja, det Men hvor mange hovedmerker er det dere selger? Er det bare ett hovedmerke dere selger? Eller? Ja, vi hovedimportør av Ligier til Norge. Ja, det Ligier. Ligier. Ja. Men skal du på tur til Spania med denne her, så må du ha litt plass. Her får du med deg bagasjer, ja. Her får man absolutt med seg litt. Ja, faktisk. Det var jammen ikke dårlig. Og så de skikkelig høytalene nå, ja. Det var jo kult, da. Dette her Sport Ultimate-utgaven, så her det 6 høytalere. Oi. 4 foran og 2 bak. Jaha, stilig. Og med romslig bagasjerom. Ja. Motoren ligger foran, eller? Den foran. Ja, den det. Den foran. Men nå vi se denne motoren. Det jo litt viktig. Da tar vi en titt. Da lukker vi den her, vet du. Da må du få panser, ja. Dette ser jo nesten ut som en sportsmodell, med den farven og med de tøffe felgene. Sport Ultimate heter den modellen her sånn. Akkurat. Her får du masse forskjellige utgaver, ja. Se her, ja. Dette var jo skikkelig saker. 492 kubikk. Yes. Ja. Og dette virker jo veldig italiensk. Lombardini. Eller Lamborghini, er det nok ikke? Litt det samme. Men her ser det ut som en vanlig motor med dynamo her, luftfilter. Her har du 2 sylindre. Helt riktig. Akkurat som å se ned i motorrommet på en liten vanlig bil. Ja. Og kanskje i samme funksjon. Men har den forhjulsdrift? Den trekker foran. Ja, han gjør det. Det gjør den. Ja, for det vel lettest når motoren sitter på tvers, så det bare rett ut fra girkassa. Ja. Eller automatkassa. Ja. Mm. Kjempetøft, altså. Jeg har veldig lyst til å prøve en av disse bilene. Kan jeg få lov til det? Det er klart du kan. Så bra! Ja. Da skal jeg ut og prøve en mopedbil, Ligier. Og vi har varmen opp her, og jeg gleder meg til å prøve dette her, for dette her morsomt, altså! Nå kjører vi med denne franskproduserte Ligier. Og Ligier, det høres jo veldig spennende ut, men det fransk. Mopedbil. Ja. 8 hestekrefter. Toppfart 45 km.
en koselig liten sak å kjøre med for en 16-18-åring. Kan du kjøre hele året her, varme og prat, og nå begynner det å bli varmt inne her, og her sitter vi tørt og godt. Og kan kjøre lange veier, for dette her en driftssikker mopedbil. To cylindre motor på diesel dette her, så det billig å kjøre med. Så hadde jeg vært 16 år nå, så hadde jeg kjøpt meg en sånn, det helt klart. Nå har jeg vært ute og kjørt denne her morsomme mopedbilen, Ligier fra Frankrike. Og jeg synes jo han tøff da. Jeg synes jo de har gjort mye ut av det med spoiler og med skikkelig fine lykter og tøffe felgreier på nå. Så det jo en tøffing. Det jo morsomt, og så det jo det at det jo ikke bare ungdommer som kan kjøre. Men her det jo faktisk voksne folk som kanskje synes at en bil for stor, eller at man synes kanskje at det like greit å ha en liten bil når man blir litt opp i åra eller har en funksjonshemming. For dette her jo automatgir. Gass og bremst, og tar veldig lite plass i trafikken. Så du som trenger en liten bil, så har du Ligier fra Frankrike. Det var veldig tøff rumpe på den også, med to sånne feika exosrør her. Og så har du jo visker på bakruta, og her det fine flagg. Men så står det tydelig her at 45 km i timen. Ikke noe fortere. Men jeg får ta oss og kjøre en liten tur til. Synes det var litt gøy å kjøre med da. Jeg sitter her nå med gründeren, eller lettere sagt han som driver hele dette selskapet Mopedbil Norge. Og Andreas, nå synes jeg dette her må komme fram. Hvordan startet denne ideen der for deg? Ja, for meg så startet det ved at jeg skulle se på en sånn bil til min eldste sønn, da han nærmest ble 16. Ja. Så han som startet med dette mange år før, han hadde et annet utgangspunkt. Ja. Så jeg kom hit da, for drøye 3 år siden for å se på en bil til vår eldste sønn. Mm. Og mens vi her, så tar den dialogen en ganske annen vending. Så ja, vi kjøpte en bil, men i løpet av noen måneder så hadde min kone og jeg kjøpt hele selskapet. Oi! Og siden så har vi da drevet med import og salg av Ligier mopedbiler her i Norge. For dette var jo på en måte et litt sært konsept i starten. Ja, veldig. Så som jeg så det i markedet. Ja, og det var jo frem til, som Mats vel var inne på sted, frem til 2019 så var det ikke noen sånn kjempestore volymer av disse bilene på veiene. Men da 16-åringene fikk lov til å ta førekort og kjøre disse, som kom da ut på høsten i 2019, så har interessen økt veldig over hele landet. Ja. Så vi importerer bilene hit til Rygge i Østfold. Vi selger biler selv. Vi har vår egen forhandler i Østfold og i Oslo. Ja. Og så har vi forhandlere over hele landet, fra Farsund i syd til Vadsø i nord. Hvor mange forhandlere har dere? Vi har 21 forhandlere, har vi. Kjære tid, det jo mye da. Ja da, så det begynner å bli en omfattende virksomhet, og det veldig moro å drifte dette ut fra Østfold. Mm. Og gjøre en liten impact i hele landet. Det kjempegøy. Mm. Så dette det moro. Ja, dette, men nå tenker jeg liksom syd for Trondheim, tenkte jeg liksom med klima og sånt, men der skjønte jeg på deg at det var ikke bare det. Ja, nei, det er ikke bare der altså. Det godt nordover, altså fra Trondheim og nordover i Trøndelag. Ja. Nordland det ganske godt utbredt, og Finnmark et stort marked. Så dette spredt over hele landet. Innlandet, Rogaland et av de aller største markedene, der har vi en kjempeflink forhandler som selger masse biler. Og så det også her på Østlandsområdet, hvor dette begynner å slå rot. Mm. For det har jo litt med klima å gjøre. Det har det. Så generelt så dette et produkt som passer veldig bra i Norge. Mm. Vi har jo ålreit offentlig kommunikasjon i noen av de største byene, men utover det så det jo begrenset med offentlig kommunikasjon. Vi bor i et land som har et tøft klima. Mm. Mørkt og kaldt halve året. Så det å kunne
transportere seg rundt i et lunt og tørt kjøretøy hele året, det jo helt fantastisk. Ja, for det jo, sånn som jeg satt jo inne i den bilen i sted, det var jo et helt vanlig varmeapparat som det på en vanlig bil. Det det. Og jeg følte jo nesten at jeg satt meg inn i en, uten å sammenligne for øvrig, en liten Fiat Rit, nei, en Punto. Ja, ja men de begynner jo å bli kule. Ja, veldig kult utseende. Og har tatt liksom design på alvor, og denne treffer jo liksom midt i hjertet både på ungdom og foreldre, og også de voksne som, som har et enklere transportbok, kanskje, som kjører sånne biler. Ja, for det jo, var vel nesten sånn det begynte. Det virket jo på meg som at sånne biler, det var folk som enten ikke hadde selvfølgelig, eller hadde litt funksjonsproblemer, og så hadde de den så, i stedet for en rullestol. Ja, og det helt riktig. Så den medisinske terskling for å kjøre et kjøretøy som går i 45 lavere enn en bil som går fort. Det klart, ja. Så det gjør da at både eldre og folk med en liten funksjonshemming helt fint og trygt kan kjøre disse bilene lovlig med førekortet som heter AM147. Ja, for det et eget førekort som du må ha på en mopedbil. Det det. Det ikke bare å ha en mopedlappen eller en motorsykkellappen. Nei, absolutt ikke. Så det grundig opplæring med kjørelærer i mopedbil. Mm. Og så når han har, eller hun har veiet og funnet eleven kyndig nok, så må man på biltilsynet og bestå en teoriprøve. Ja. Så det ordentlig opplæring, og vi er veldig glad for at det skikkelig opplæring, og jobber med både Trygg Trafikk, kjørelærere og kjøreskoler for at den skal styrkes ytterligere. Ja, så bra. Man skal ut i trafikken i noe som ser ut som en bil, og som andre trafikanter tenker en bil, men som tross alt en mopedbil, en moped på fire hjul, som ikke går fortere enn 45. Og det krever at man da har et bevisst forhold til hvordan man oppfører seg i trafikken, for ikke å skape farlige situasjoner, og ikke skape mer irritasjon enn nødvendig for trafikken der hvor den går fortere enn i 45. Mm. Så opplæringen nøkkelord her. Ja, for det synes jeg litt viktig. En sånn bil, kan du kjøre den på motorvei? Du kan ikke kjøre den, nei, på motorvei, akkurat, men du kan kjøre den på riksveier. Ja, 80 kilometer og 90. Også i 80 kilometer. Ja. Så da det veldig viktig at sjåføren observant på å følge med i speilet, mm, og bruke enhver anledning til å slippe forbi bilen bak, sånn at man ikke skaper mer irritasjon og potensielt farlige forbikjøringer enn det som nødvendig. Men det jo egentlig litt konsept også. Det at bilen ganske smal. Hvor breie de cirka? Ja, de 1,50. 1,50, ja. Så det blir på en vanlig riksvei, så blir det som en forbikjøring av en vanlig bil. Så man blir liksom ikke skvisa som man fort kan gjøre på en vanlig moped. Men det veldig viktig at man da sitt ansvar bevisst og ikke skape mer irritasjon enn nødvendig. Ja. Ja, for en vanlig bil ofte mellom 1,60 og 1,80, tror jeg, ja, sånn cirka. Det en vanlig bredde på en vanlig bil. Ja. Så han jo smalere. Ja, så han er absolutt smalere. Dette må jo være en drøm for en 16-åring å få en sånn blå eller en rød eller en tenk å være 16 år og få lov, altså jeg hadde sagda meg lillefingeren med en rusten sag uten bedøvelse, og jeg var 16 for å få lov å kjøre rundt i sånn som dette her, og noe av det som skikkelig gøy å jobbe med dette her, hvis man vil se ekte glede, så det å se en heldig 16-åring komme og hente ut en sånn bil og kjøre av gårde herfra, da det ekte glede i det smilet bak rattet. Jeg har sett noen i trafikken, noen unge gutter eller unge jenter også, som har kjørt dem der, og det bare et stort smil hele tiden, og entusiasmen er nesten som sitter og ler. Ja. Altså, dette kjempegøy, og det å kunne ha med en kompis eller venninne, og kjøre trygt og varmt, med god bagasjeplass til treningsbagger og skolesaker, og hva måtte være, det er jo en drøm. Ja, det er jo det. Og helt topp for foreldre, da, som sparer en del kjøring, og bruker egen tid og egen bil. Og så lærer man da ungdommen å bli trafikanter i et lite kjøretøy som går sakte. Det en fin tilvenning for å bli en god trafikant. Men Andreas, jeg synes dette var utrolig gøy å komme hit og se på disse bilene og sitte i dem. Ja. Og jeg ønsker deg lykke til med salget fremover, og det at du har klart å bygge opp dette med 20 forandre jo fantastisk. Ja, tusen takk, og veldig gøy at dere ville komme og spre det glade budskap. Og det virker som dere har skjønt at dette her både nyttig og innmari morsomt, og en fantastisk ting for trafikantene. Tusen takk skal du ha. Takk like måte.